Engler, action! Det vi er vittne til her nå, det er et begravelsesrituale. Sånn som det kanskje kan ha foregått i noen sammenhenger i vikingtid. Her har vi en veldig høystatuskvinne som har dødd og skal begraves og brennes på en seng. En seng som ligner litt på den som var i Osebergskipet. Og hun har fått med veldig mange flotte gravgaver. Her er det frukt, her er det glass, det er tekstiler, det er smykker. Og alt dette her skal brennes opp. Og grunnen til at man brant mennesker i vikingtiden var at man tenkte at ild var noe som framskyndet og gjorde overgangen til dødsrikene mye raskere. Og det, alt det gravgodset dere ser som hun har med seg, det skal hun bruke og leve av i etterlivet.